Da er klokka 1:30 på dagen. Nydelig vær. Jeg har vært oppe en halvtime. Det er jo litt kjedelig, men det var jo en del streker i regninga i går. Jeg lurer nesten på om vi bare skal bli her i dag. Han er jo dehydrert sikkert, og nå har jeg hatt vann, men det var jo tom. Jeg vet ikke hva jeg skal si, ja. Jeg er trøtt. Så, sånn er det. Turlivets gleder. Det er nok av utfordringer. Jeg øker med litt kaffe og en sjokolade. Kommer langt med det. Jeg får ta oss og gjøre opp litt ved i hvert fall. Det var det ikke så mye her. Gjøre sin innsats for fellesskapet er ikke dumt. Her smelter det for fullt. Det blir varmt og godt for de som kommer hit når våren har kommet. Det skulle jo for så vidt bare mangle at vi trår til litt, men det er deilig å bruke kroppen litt også. Så går det jo til en god sak. Strøket blant de minst. Klokka er 8:15. Har ligget en times tid. Klart å avverge en situasjon igjen i natt. Det er tydelig at han ikke er helt i slaget. Men vi pusher på til Møllebua i dag. Det er ikke lange turen, så det burde være veldig gjennomførbart da. Kan gå over isen store deler, og det er en fin dag. Sola skinner og full pakke, men det er kaldt da. Men det er jo meningen. Nå har jeg fyrt opp primusen, få varme i stive fingre, og så blir det en kopp kaffe.
frokost, og så pakking. En hauk henger lydløst mot himmelen, mens ferske bevertråkk synes overalt i vannkanten. Shit, det fint her, altså. Fy søren. Føles nesten som turen er ferdig, selv om vi skal hele veien ned nå. Men det tar jo ikke så lang tid som det har gjort nå. Så fremt jeg ikke går på en smell til, da. Det hadde jo vært toppen av granskaka det. Bra med det. Det er deilig. Utrolig koselig bu, altså. Det er veldig synd at ikke vi har kommet oss innover her tidligere. Men det finnes verre ting her i livet. Da er det bare et par-tre dager igjen. Det er jo alltid litt trist. Man føler seg jo veldig på plass når man er ute sånn som det her. Eller jeg gjør i hvert fall det, da. Det blir rart å komme tilbake. Da har vi bestemt oss for å bli en natt til i Møllebua. Bikkja har fortsatt mageproblemer, men vi tar en liten runde uten pulk da, bare for å kikke oss litt rundt, og kanskje vi ser innom helt til svenskegrensa, så er det eneste lille målet vi hadde nådd. Ja, bra! Kom igjen. Her ser det ut som det er noen som har syklet. Ganske nylig, faktisk. So I maybe have to go back the same way I come. It's hard to say. Yeah, it looks like. It's the ski time of year, you know. Yeah. Møtte akkurat karen på sykkel. Han sleit litt med å finne veien videre. Så det
Det var jo en interessant opplevelse. Skulle være ute i 2 uker. Det var en hyggelig fyr. Jeg prøvde å fortelle han at disse buene sto åpne, men han virket ikke så veldig interessert. Som er litt rart for så vidt. Hvem kunne vel ikke tenke seg å bo her? Jeg skulle gjerne ha vært her litt grann, men alt stæsjet mitt ligger nede på Møllebua da. Så vi returnerer vel dit nå, tenker jeg. Chivas. Da er vi på vei nedover vassdraget igjen, for å se hvor langt vi kommer. Sent i gang som alltid. Det kom en hundekjører forbi like før vi skulle dra. Da fikk jeg noe greier av han, så den skal hjelpe på magen til Chivas. Så det var veldig betryggende. Fikk noen tips der da. Bra, Chivas! Dyktig! Da er vi tilbake på Roasen. Rett borti her så ser vi Roastebua. Der hvor Chivas ble dårlig første gang. Etter å ha kikket litt på kartet, så lurer jeg rett og slett på om jeg skal prøve å gå på ski helt hjem til hytta på Røros. Så prøver å nå Luktålbua eller noe i den duren i dag. Og går over fjellet vestover mot Røros i morgen. Satser på at man rekker det da. Vi må kikke litt mer, finne ut hva som er en forsvarlig rute, hva som er mulig å gjennomføre på den tida vi har igjen da. Så da er det bare å komme oss ut av nasjonalparken og reise nordover langs Femunden i kveld. Det blir nok litt rasking i mørket, men det går ganske fort så lenge vi holder oss på isen, sånn som vi gjør her og nede på Femunden da.
For en solnedgang, altså. Den er helt utrolig. Nei, man kan virkelig bli målløs og sånt. Da er vi på vei ned fra Nedre Roasen, ned mot Rødvollen. Det går ganske radig egentlig. Vi har jo brukt 4-5 timer ned, samme distanse som vi brukte 6 dager på, kanskje oppover. Så det går unna i forhold til det de gjorde i hvert fall. Hei, Chivas. Det blir mye spennende å lukte på. Da er vi endelig framme ved Lortølbua. Det ble en veldig lang dag i dag. Men vi må relativt tidlig opp i morgen hvis vi skal komme fram. Da. Vi driver og smelter litt snø nå og lager klart litt vann og sånn, og så blir det bare rett til sengs, rett og slett. Det var en veldig fin tur da. Det var artig å kjenne på at man fikk til det med skia og pulken og bikkja og sånn i nedoverbakkene. Så var det jo veldig fint å få se nordlyset da, som lyste over Femund. Men ja, nå er det bare drekke litt vann og så natta, rett og slett. Så. God natt. Jeg er så mør, altså. Ispatruljen er på plass. Da er det egentlig bare å pakke opp det siste, og så blir det en fryktelig lang etappe i dag. Så man får egentlig bare sæla på og komme seg i gang. Nå er det bare å kjøre på, ikke tenke så mye, prøve å komme seg i mål før det er for sent. Det blir nok en del labbing i mørket i kveld, altså, men vi får se. Bikkja går på som bare det, og det er jo til stor hjelp selvfølgelig. Han har ikke vondt i vilje. Da ble det nok en endring i planene. Vi drar ikke over fjellet på Marenvollen, men følger rett og slett Håelva nedover til Røros. Da slipper vi så mye oppoverbakke, og kan vel kanskje regne med å komme fram i noenlunde rimelig tid, som jo er veldig deilig egentlig når jeg tenker meg om. Så da er det som er planen. Det er ikke noen vei tilbake nå, så da er det vel sånn det blir da. Jeg møtte en kar som skulle kjøre ut ved til noen hytter her, og han sa at det var hundesledespor, i hvert fall store deler av veien. Så da ligger alt til rette.
har det blitt mørkt. Det noen timer igjen. Først til selve Røros, og så videre derfra til hytta. Vi tar pauser med jevne mellomrom. Jeg har kommet på noen skispor nå, men har jo fulgt hundeløyper hittil. De har gått på isen, så derfor blir det nok litt tyngre nå med opp og ned, men også litt nedoverbakker da, så det blir fint. Da vi kommet til Møllemannsdalen på Røros, og jeg har bestemt meg for at jeg har bestilt en taxi, rett og slett. Da det et lite håp om å rekke butikken. Og jeg altså så gående nå. Skiva står her borte, koser seg med litt snø. Han ganske sliten han nå. Takk for at du har fulgt meg på turen. Jeg håper det har vært i hvert fall litt interessant å se på. Her kommer redningen. Har vi omsider kommet oss fram til hytta. Mamma var her når jeg dro. Hun har satt fra seg et eget lite koldtbord til meg her. Utrolig digg. Og dette kommer jo da i tillegg til denne barnebursdagsposen som jeg har vært og kjøpt meg på Rema nå. Så nå skal det fråtses, etes, soves. Men aller først så må jeg rydde og henge opp ting. Sånn noe av det kjedeligste med å dra på tur. Sier du, Skivas?